Dette er midt I blinken. Det reprise fra onsdag. Ja, det benkesplassen. Men det noe klart, det kan jo gå vest. Jeg står også. Jeg trenger ikke å... Nei, disse ikke ned. Jeg mot Skjellfly, det tenker jeg. Ja. Nei, jeg har ikke tro på det for mye vente. Men det blir noen skottene på her borte I alle fall. Nei, jeg tror jeg kommer til å svinge inn her, jeg. Vi skal ikke jobbe, når du skal ut, jeg rett forbi her. Ja, ja. Det gjorde jeg når du skal ut også. Men ikke klart. Du skal ut også. Ja, du klar? Ja, men det ikke gå enda. Det kommer fort. Jeg ville lagt meg ned. Det kommer ikke så jævla fort. Jeg får ikke sjans til å skyte en gang hvis dette her på et øyeblikk. Velkommen her nå, da. Midt oppi halv, ja. Det ikke litt øst. Ja, nå kommer det ren over kanten. Springende. Kjenner flere. Ja, det var to til høyre for deg I sted. Oppe I jura der. Ja, der noen fyr som kommer over. To med der. Ser dere folk da? Hvordan vi her? Og så det folk da? Så sannsynligvis så blir de her, kommer de her eller der. Ja, men mindre, ja, men mindre de går bort da, men da blir det skotten på, sant? Ja, ja. Med Rundhaugen. Men når vi kommer tilbake her. Ja, skytestilling. Ja, vi kan se andre skiter. Det live action. Så kjører vi ned til venstre før da.
kommer de her. Hva er det gjort til? Det var ikke alt som var sant her, synger den skutte går i steinene. Og det er lavt. Det er lavt. Har du kontakt nå på det? Det ser slik ut. Bare ikke det ferdig inn og bak. Jeg har alle plasser opp. Jeg ser jegeren bare med øynene. Ja, det dukker opp overalt. Nå blir det spennende å se hva det ferdig helst. Ja, jeg går flott om det kom ned her som har vært ferdig i dag. Smalde igjen. Gjorde det? Ja, gjorde det. Lyddemper. Her var det tikk. Og så reiste han seg. Det var ikke så lurt. Nei, det er dette her at når det reiser seg, så stenger jeg med en gang. Skulle nå vente? Jeg hørte på noen i går, så jeg hoppet. Forsett å jage, jag flott igjen, jag. Det er så gøy. Herregud, altså. Det er bra fart.
eller er det første? Bare oppe til simla. Ja, jeg ser det. Oppe og innover, kanskje. Ser ni hur gud fröver lite östover? Ja, han är på väg rätt ner. Nei, det går da borte. Det er bakerst, ja. Ja, jeg ser noe i ryggen. Det er jo noe folk satt i. Rett ned. Ja, men det er litt øst over. Ja, det er rett ned nå. Det er det. Jeg begynner å beite da. Ja. Nå snur det litt.
Tatt du? Tenkte akkurat på det at det skulle bare mangle. Får du lønn for strev til slutt? Har du stoppet på?
ikke hjelp i å springe att i. Nei, det beste det er å ligge ved siden av teltet og bare vente. Kjem det til slutt. Ja, det var det då. Tobak har men man ser nog. Det var det ner till då. Hä? Nej, det gick bort. Nu är det då. Det nådde till det. Da har den dotter fort. Den poenget er at dette skjer aldri når du har det. Den var ikke så litt, denne kalven. Yep. Jeg så det. Bryggene kommer, ser jeg. Så bryggene. Ja. Det er en jævlig hund.